skjer rundt i landet. Jeg reiser litt rundt, jeg møter mennesker, og jeg tror at det første som må til er at man begynner å hungre etter det. Man må tørste etter det. Man må skape en hunger. Og hvis du går i et miljø hvor du aldri får lest sånn historie som er dyrebar lærdom, man ikke leser vekkelseshistorie og ikke får høre om de tingene, så er vi mennesker skrudd sammen sånn at vi glir inn i vår boble og lever ut ifra det vi får høre på vår søndagsmøter og det vi liksom relaterer til. Du kan jo ikke relatere til noe du aldri har hørt om. Og derfor så er det ikke alltid sunt med for stor isolasjon. Men hvis du får tak i sånne bøker som du snakker om, jeg har også akkurat den samme. Jeg leste om vekkelsen i Wales for mange år siden, og jeg tenkte, hva i all verden er det her for noe? 250.000 mennesker frelst på et halvt år, uten massemedia, uten noe TV. Det var bare en stor vekkelse, og når du leste historiene til de som ble frelst, om hvordan de ble frelst, så er det jo en dimensjon som vi sjelden eller aldri hører om før vi leser sånne bøker. Og det er litt forunderlig at dette temaet her ikke er mer på agendaen i vår tid. Og jeg tror det er blitt det jeg kaller for McDonald's-kristendom. Det er sånn fast food-menighet hvor alt skal skje fort og greit og enkelt og skal ikke koste noe. Det skal bare være sånn McChurch, ikke sant? Drive-in på søndagen. En kort tilpasset burger og hjem til barna. Og det tror jeg er noe av fienden til dette dype livet. Ikke det at folk er ondskapsfulle og vil lage sånn, men i vår travlighet, i vår vantro, i vår kanskje mangel på referansepunkter opp imot vekkelse, så har vi egentlig ikke noe annet, og vi gjør det vi har tro på, og så mister vi den dimensjonen. Så jeg tror, og da når du mister den dimensjonen, så kommer ikke hungeren heller. Se at vi bare roper, Gud, jeg tørster, jeg hungrer, jeg må ha mer. Jeg ser i Bibelen min at det er jo en type kristendom som ikke er i nærheten av. Og når jeg leser vekkelseshistorie, Gud, jeg har det ikke. Og det å kunne ydmyke seg litt under det, og være litt ærlig, og ikke bare liksom, du har alltid Kristus, amen, og så sitter du hjemme og ser på TV og sånn. Hva gjør du med det du har? Men at vi i stedet for er ydmyke og sier, Gud, jeg har en mulighet til å leve så sterkt og maksimalt, og til og med at jeg lever sånn som jeg lever. Og nå vil jeg si noe som i den siste uka, når jeg ber til Gud for tjenesten vår videre, så tror jeg at ettermøtene i fremtiden fremover kommer til å handle veldig mye om en innbydelse til å komme rett med Gud. Og den setningen gjaller i meg, å komme rett med Gud. Og mange ganger så tenker vi på omvendelse. Det er liksom omvendelse fra laster og synd, og det er det jo også. Men jeg tror omvendelse er om å komme i rett med Gud. Hvordan har du det med ditt Guds forhold? Og hvis ikke det er bra, så må vi omvende oss ifra alt som gjør at ikke vi lever et rett liv med Gud. Har du en nær relasjon til Gud? Har du samfunn? Er det bønn? Er det en overgivelse? Er det et kristenliv som er i riktig, hva skal vi si, i riktig posisjon eller i riktig stilling? Komme i rett stilling med Gud. Det tror jeg. For jeg tror at Gud, han er i rett posisjon. Jeg tror Guds kraft er tilgjengelig. Og det er så mye kraft tilgjengelig for den hvis hjertet er helt med han. Og jeg tror at hvis vi tar våre liv og sier, Gud, jeg kan ikke leve et sløvt, et overfladisk, lunkent kristenliv. Jeg ser jo, jeg tørster etter det jeg leser her. Jeg vil se at det blinde øynene åpnes opp. Jeg vil ikke godta
at nei, det skjer så sjeldent, så vi fokuserer ikke så mye på mirakler. Nei, det skjedde nesten alltid med Jesus. Overalt hvor han kom, så var det helbredelser og mirakler. Ja, nei, vi fokuserer ikke så mye på mirakler, for vi er liksom så kloke. Nei, fy av meg! Sånt, vet du, da må vi hive oss på knet og si, Gud, jeg tørster etter å se at du berører mennesker, så de kreftsyke blir helbreda. Vi trenger mennesker, kristne, som kan være med å befri mennesker fra kreft, ifra astma, ifra plager, ifra sykdommer, ifra demoniske lenker. Det er en verden i elende rundt oss, og vi har potensielt det som denne verden trenger, nemlig salvelsen som bryter Satans ånd og bånd, og alt dette som bryter djevelske lenker. Det er en posisjon som vi kristne har tilgang på, og så gidder vi ikke å søke nådegaven en gang, og så begynner vi i stedet for med overfladiske gudstjenester som nærmest er blitt som sånne hva skal jeg si, konsert møter med en liten pep-talk på søndagen, og så har vi tilgang på himmelens ressurser og åndens nådegaver i en sånt omfavn at vi kunne tatt hele byer og bygder og nasjoner, og så søker vi ikke det, og i stedet for så bygger vi en liten sikersensitiv søt liten koseklubb hvor ikke det åndelige nivået er for høyt for å skremme folk bort. Vet du, jeg rystes i min ånd, og jeg tror at når Jesus virkelig kommer med vekkelse over Norge, så tror jeg det er nettopp sånne mennesker som har bygd med halm og strå i forhold til det gullet som Gud vil vi skal bygge med, og som bare kaster seg på sine ansikter i ettermøten og sier, Gud, tilgi oss for at vi bygger din menighet med halm og strå og på dette menneskelige planet. Og så vender vi oss bort for å si, Gud, jeg har en dypere lengsel. Jeg vil overgi mitt liv til dine planer, og jeg vil bygge din menighet sånn som du vil den skal bygges, med åndens kraft og salvelse, frimodig forkynnelse, og mennesker som bare overgir seg til Gud av hele sine hjerter. Og jeg tror det kommer en vekkelse inn i Guds menighet, og jeg tror forkynnelsen fra talerstolen kommer til å bære preg av at mennesker ser at de lever ikke sitt kristne liv i den posisjonen hvor Gud vil vi skal leve. Og når vi omvender oss ifra det og sier, Gud, jeg justerer meg, jeg vil leve der overgitt til dine planer, jeg vil leve overgitt til ditt ord, jeg vil leve overgitt til din vilje, halleluja. Og så gir vi oss tilbake til Gud og bare sier, Herre, jeg tørster, jeg må ha brannen tilbake i hjertet, jeg vil ikke bare brenne for neste ture, campingvogn, hytter og bil og familie og alt dette her, og familien først. Nei, søk først Guds rike og ta med familien på det. Halleluja. Altså, vi trenger en justering, vi trenger en bekjennelse av vår, hva skal vi si, lunkne tilstand, hvis det er det. Men det er i hvert fall at å komme rett med Gud. Halleluja. Kom i rett posisjon. Komme tilbake inn i bønnelivet. Jeg kjenner bare, jeg kjenner ånden tar av, for dette tror jeg ligger så på Guds hjerte. Jeg tror at fra talestolene våre nå framover i den tiden som vi går inn i, så er det så viktig at vi har en ransakende lys uten at det blir fordømmelse. En ransakende holdning og en ny overgivelse uten at det blir et pliktløp. Uten at det blir liksom pisken eller at det blir noe sånn. Det er så mange negative røster til det som har med full overgivelse til Guds planer og inn. Men jeg tror Gud reiser opp en ny generasjon som vil ha litt mer enn bare heftig lovsang og en motivasjonsforkynnelse på 25 minutter som liksom bare berører følelsen og motivasjonen, tankene og følelsene. Men jeg tror Gud ønsker møter hvor det går på ånden, hvor han skaper bare en tørst, en hunger etter å oppleve og få være i samfunn og leve i det kristenlivet Gud har for deg. Halleluja. Og nå fikk jeg liksom virkelig kjørt på her litt grann. Men det tror jeg er vekkelsen vi behøver i Norge. Ja, det, i Europa tror jeg det er vekkelsen. Helt sant. Åh.